Oppgaven stilles ut fra en konflikt i kravene gitt i byggteknisk forskrift. Paragraf 11.8 sier at brannceller skal være utført for å forhindre spredning av brann og branngasser til andre brannceller, hvor veiledningen videre gir preaksepterte ytelser for at vinduer skal installeres med samme brannmotstand som veggene står i, og ikke skal kunne åpnes i vanlig bruksstand. Det stilles samtidig i paragraf 13.4 at rom med varig opphold skal ha minst ett vindu eller en dør som skal kunne åpnes mot uteluft. Dette skaper en konflikt hvor andre løsninger for ventilasjon må bli brukt for å opprettholde brannmotstanden. Rapporten vurderer om en vannvegg foran vinduet kan være tiltak som lar brukeren åpne vinduet, samtidig som brannsikkerheten er bevart for evakuerende. Et rom med tilnærmet like dimensjoner som et ISO 9005-rom er blitt benyttet for å gjøre forsøk, hvor 3 platetermometer er installert i svalgangen for å måle varmestrålingen påkjent av evakuerende. Det er også totalt 8 termometer som måler temperaturen rundt i rommet, rett utenfor vinduet og nær sprinklerhodet. Resultatene blir veiet opp mot akseptkriterier for menneskelige tålegrenser, hvor kriterier for sikt og varmestråling er av høyest interesse. Kriteriene for temperatur og giftighet i svalgangen er ikke vurdert, da det er antatt til akseptabelt grunnet svalgangens naturlige gode ventilasjonsmuligheter. Et forsøk uten vindu eller sprinklerhode installert ble først gjort for å kunne sammenligne forsøkene. Et annet forsøk ble utført uten vindu installert, men med sprinklerhode på plass for å se effekten av tiltaket alene, og 2 forsøk ble utført med vindu på plass med 45 graders åpning og sprinklerhode montert. Det første forsøket oversteg kriterier for kontinuerlig stråling på 2,5 kW per kvadratmeter etter 2 minutter. Forsøket måtte bli avsluttet etter 11 minutter og 6 sekunder, ettersom boksen som holdt platetermometeret ble antent og måtte fjernes. Det var klart at flammen på boksen påvirker resultatene etter dette tidspunktet, da varmestrålingen økte opp mot 37 kW per kvadratmeter på tid av slukking. For forsøket med sprinkler aktivert var ikke dette et problem. Forsøk 2 oppnådde strålingsintensiteter over kriterier for kontinuerlig eksponering etter 2 minutter og 12 sekunder, men holdt seg under kriterier for kortvarig stråling gjennom hele brannforløpet, hvor høyeste strålingsintensitet oppnådd var 8,6 kW per kvadratmeter etter 18 minutter. Forsøk 3 og 4 var utført på lik metode, hvor forsøk 4 holdt seg under kravet for kontinuerlig eksponering hele 18 minutter, og oppnådde en maks strålingsintensitet på 4,9 kW per kvadratmeter gjennom et 30 minutters brannforløp. Ettersom vinduet knuste etter 17 minutter og 29 sekunder, og en økning av nesten 2 kW per kvadratmeter skjedde rett etterpå, er det klart at vinduet hjalp til med å holde igjen en god del varmestråling. Ved å sammenligne alle forsøkene med forsøk gjort uten tiltak, viser det en klar forbedring, hvor varmestråling ble redusert med nesten 32% for forsøket gjort uten vindu, og hele 86% for forsøket gjort med vindu åpnet med 45 grader. Det ble ikke observert særlig forbedring av sikt med implementering av tiltakene, hvor forsøket uten tiltak faktisk for det meste viste bedre verdier enn noen av forsøkene med tiltak. Men dette diskuteres videre i rapporten, og kan være grunnet av at 3-4 ganger så mye brensel ble brukt i forhold til det første. Byggforsk forklarer kriterier rundt sikt til å kunne sikre at det alltid er en tilgjengelig rømningsvei med tilfredsstillende sikt. Så for bygg med 2 eller flere rømningsveier kan sikkerhetskriterier fortsatt oppnås. For mer informasjon, les rapporten hvor gruppen går i mer detalj rundt generell brannteori, selve forsøksoppsettet, metoden brukt for å hente resultatene, alle resultatene fra forsøkene, og en diskusjon og endelig konklusjon.